Hei, jeg er Knut Karvold, nestleder i Freebait og nyansatt i Red Consulting. Og jeg har drevet å leke litt mengke med IP6 siden siste. Freebait, det vil si at det tjenesten dere kom før, vi er litt friere for kvarteret. Og vi har kjørt dual stack nå i over et år, og god greie. IP6, antar de fleste kjenner til da. Det har kjørt fint på sånn som VG og Google og Facebook. Kjører dual stack IP6. Fungerer fint. Hvorfor vil vi skru av IP4 på nettet vårt? Vi har et /26-sida som bruker til servernett. Det gir oss 64 offentlige IP-adresser. I dag så bruker vi 53 adresser, så det begynner å bli trangt. Og opp og til så har ikke vi noe lokalt nett til serverene våre. Alle har offentlige IP-adresser. Vi har ikke behov for noe annet før. Sånn at altså vi har 30 serverer som cirka, som altså med VM og sånt, som blir blokkert i brandmuren, så du får ikke tilgang til det utenifra i det hele tatt. Så hvorfor skal vi ha IP4, særlig siden vi kjører IP6 på alt internt, uansett? Alternativet til å fjerne IP4, det er ikke elegant noen av det. Sånn at, ja, vi vil prøve noe annet. Facebook og Bookmark, de bruker IPv6 på management-nettet. Så de kjører, som lar de lage ting på en litt mer finurlig måte. Har du flere IP-adresser, kan du gjøre tildeler større subnett, og ja, for du vet hva du skal bruke om 5 år. RFC-6581 beskriver også et forsøk på å kjøre IPv6 gjennom NAT64 til sluttbrukere med blandet resultat. T-Mobile US, de leverer også bare IPv6 gjennom til sluttbrukere sine. Da er det ikke Zoom-kjolen da, men på mobildevis og sånn, så fungerer det bedre. Nyere hardware har jeg ikke med en klisterlapp der det står støtter IPv6. Da betyr at de kan teste i dual-stack. Ikke at de faktisk bruker IPv6, men at de krasjer ikke hvis de får IPv6. Så fort gjennom noen av teknologier, men jeg så på først. OpenVPN funker fint med IPv6. Opp-repoene, alle har IPv6, sammen med egen repo. Hvis du bruker PGP for å validere, så kan du få et problem. Liksom, e-post er det, og har ikke fått svaret enda. NTP, der har alle server har IPv6. Du må her spesifisere flagg om at han skal bruke IPv6. For ellers så prøver han å bruke IPv4 selv om han ikke har IPv4-adresser. Det er jo litt idiotisk, men ja, og det er grunnen til at mange embedded-adresser ikke støtter NTP på IPv6. Ja, og pool.ntp.org har ikke støtt IPv6. Det koden ligger på GitHub hvis noen vil prøve. Jeg har brukt flere som pool-prosjekt. Du har også en FID som er 32-bit, passer veldig fint på IPv4. Hvis du ser noen NTP-server med rare RFID-er, så er det antageligvis fordi de bruker IPv6. Moonin fungerer uten problem. Norge og oss, de har sagt adresse også, i det hele tatt. Men støtten er jo da avhengig av plugins. Man bare tar adresse opp, putter den nye plugins av, avhengig av om plugins støtter IPv6 eller ikke. Eller om de trenger fall til seg. Det er ikke det som Norge som sagt.
Vi kjører eksternt via UiB. De har ikke skrudd på IP-sekken på backupen enda, men det er å snakke med deg. Det er jo da at altså, vi får ikke skrudd av IP-4 uten at vi skrudd på IP-6. Vi kan sette opp litt uelegante ting, men igjen uelegant. KVM støtter ikke lagmigrering via IPv6. Støtter ikke VNC heller. Så blander litt ut. SEM har også tilsvarende problemer med lagmigrering. Det er litt helt det. Selv om jeg bruker VMR ekstremt. Da vet jeg at det er her. Du må ha IPv4 på lagringsnettverket. På grunn av KVM og lagmigrering og dette. Du kan fint men altså, du kan fint kjøre privat nettverk der det skal ikke være internett. Det har vi sett opp nå. Støtter ikke delt inn i miljøet, så du kan ikke ha noen noder som har IP4 primæradresser, og noen som har IP6 primæradresser. Det betyr at når du deployer dette, så må du da skru på IP6 på alt samtidig. Det kan bli litt skadet. Og noen SSO-kommandoer som når vi drev tester som ikke har helt likt at han ikke hadde kontakt på IP4. Lager en modul da nett i network som tildeler IP-adresse automatisk til VM-er. Den også krever at du har IP4. Hvis du ikke har konferert IP4-adresse, så vet jeg ikke hva jeg skal gjøre. Så, hva gjør jeg? Slipper jeg igjen. Da får du opp den konfigurasjonen her. Kommenter meg på linjen. Prøv å skru på. Alle som hevder i et dual-stack miljø bør gjøre den testen her. Fordi at de fleste tjenester, hvis du har gjort noe feil på IPv6, så vil de switche over til IPv4, og du vil ikke merke at noe er galt. Ja. Så vi gjør noen konfigurasjon på alt. Passer på at alt er i orden, og så en stykke VM uten IPv4 kontakt med omverden. Det er deilig. Dette vil da ikke funke hvis du skal ha noe ut til folk som potensielt ikke har IPv6. Men mesteparten av infrastrukturen der ute støtter faktisk ren IPv6. Overraskende. Garantien koster også. Sitte på fysisk maskine. Lagringsnett. Patchekabel. Sett opp garantien på fysisk maskine. Litt problemer med SSH og sånt. Nå sitter vi med et fullt garantert cluster med flere VM-er, tester lagmigrering, alt sammen, og ikke noe av dette har IPv4. Det er, ja, så langt det kommer. Så, hva er neste steg? Skru av IPv4. Skru av IPv4. Skru på IPv6. Og skru av IPv4. Og så ender du opp med å redusere bruken av IPv4-adresse ut på offentlig internett fordi det går tom. Vi skal jo bruke IP-adressene etterpå, men det er en annen sak. Spørsmål om Mathien da? Ok. Ja. To spørsmål. Lagmigrering virker med Garnetic, men ikke native KVM og SEM? Nei, altså, Garnetic er et lag oppå KVM eller SEM. Lagmigrering må jo egentlig agere med den hvis det er hjemme, men så er det ikke... Ja, men altså, Garnetic er bare et verktøy på toppen for å styre KVM eller SEM hjemme. Sånn at Garnetic kjører ikke virtualisering. Garnetic ligger bare på toppen. Nei, men også noe fikk... Altså, fordi KVM støtter ikke lagmigrering på IPv6. Men hvis du har med på den, så går det greit? Eller? Nei, du må ha IPv6-backend på lagringsbackend, ja. Så du må ha IPv6 der. Ja. IPv4, ja. IPv4 nærmere. Ja. Ja. Har vi glemt annet? Nei, takk for meg.